Herlige flytende fotball har pulverisert rekord etter rekord. Her på hjemmebane har de vært alldeles utilnærmelige i Tar Hansberg her. Og vi i gang. Ikke bare Tunke Ålesund i vår øverste divisjon. Med så store poengforskjell mellom lagene som ter seg lekkert gjennom her. Sinkerlager slår han ned litt bak Saltnes. Og så er det retning på streken. Kasper Jørgensen som får kasta seg inn der, dansken, men... Og det er bra ball, det er ingen offside. Og Haikin er ute og bommer på den. Skal Ålesund ta ledelsen her da? Bolkan Nordli avslutter, og da er Haikin der ved nærmeste start. Et så viktig offensivt aktum. Herlig ball ut der, og nydelig fint av Solbakken. Går helt til dørlinja, og så står det i kø der indre! Og har han en sånn dag i dag? Som de fleste aviser har man tre gratis saker man kan lese før man blir stengt, så gå inn og les det! Åh! Er det mulig? Den sniker seg ut av stolpen for Kasper Unke. Banker ballen av gårde og satser på. Skal vi ta med Saltnes i rommet igjen, bak Junker, og der da! Slik kan man debutere fra start mot Bodø/Glimt! Hugo Vetlesen sender Aspmyra til Hugo. Se på den venstre bekken så langt i dag. Veldig. Vetlesen til Saltnes, som hele tiden er i avslutningsposisjoner! Mestre nå. Og Saltnes, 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 Saltnes! Hvilken spiller han er! Se hvor kontrollert han avslutter! Ja! Her vinner Vetlesen ball. Her kommer Saltnes igjen. Til Solbakken som skyter! Forhandler litt retning på Jonas Grønner! Og så er det 4-0! Sikkernagel. Saltnes og Sinkernagel igjen. Dette er så vakkert, og det er centimeter unna. Ruller opp på kjente glimtvis. Det er jo så nydelig. Superlativene, de er brukt opp. Når de kjører til å kjøre de samme 11 i lange perioder av sesongen, Kjetil Knudsen, det får han betalt for. Ta med. Junker. Elias Hagen plukker opp den, og de er jo ikke ferdig! Er det mulig? Se på Bo!